befinner deg nå ombord i romferjen Discovery. Jeg vil være din guide på denne turen tur-retur Mars. Om du nå ser ut på din venstre side, ser du vår planet Jorda. Tåken av stjerner du ser er Melkeveien. Melkeveien er en spiralgalakse med 100–200 milliarder stjerner. Solen befinner seg 28 000 lysår fra sentrum av galaksen. Navnet kommer opprinnelig fra det greske navnet Galaxies Kuklos. Galaxies Kuklos betyr sirkelen av melk. Nå beveger vi oss mot månen. Det første mennesket på månen var Neil Armstrong. Han landet på månen i 1969. Månelandingsfartøyet han brukte het Eagle. Det var viktig for USA å være de første som landet på månen. Before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the Earth. Thank you, Dano. Four forward, drift into the right a little. 30 seconds forward, drift. Contact light. Okay, engine stop. We copy you down, Eagle. I'm going to step off the limb. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Armstrong var på månen i 2½ time. Han samlet prøver fra månens overflate. På denne måten har forskere klart å danne seg et bilde av månens opprinnelse. I vårt solsystem har vi 8 planeter. Vår reise går nå videre til Mars. Siden 1960 har det blitt sendt flere romsonder til Mars. Akkurat nå finnes det 2 rombiler på Mars. De tar prøver og bilder av overflaten. Disse blir sendt tilbake til Jorda. Nå var vi heldige som fikk se solnedgangen på Mars. Vi vil nå returnere til Jorda. Vi går nå inn for landing. Besetningen og jeg takker for en hyggelig tur og håper dere snart vil reise med oss igjen.